Ah, Norge. Kanskje et av verdens likeste land. Her har alle like muligheter. Uansett hvor du er født, eller hvem du er, så har du lik mulighet til å gå på skole. Lik tilgang på helsehjelp. Lik mulighet til å påvirke loven. Og lik mulighet til å si hva du vil. Ingen holder det hele tatt. Vent, det der helt uenig på. Åh, grattis med leilighet. Takk. Det var sykt fint her. Ja, vi må ha den sykt. Og likevel har unge helt ulik mulighet til å kjøpe seg leilighet. Derfor lanserer vi nå Vennelån, som gjør det enklere å kjøpe bolig med en venn, og mulig for flere å komme inn på boligmarkedet. Se hvordan på dnbung.no.